der. Men et hovedpoeng med den jo også å åpne den opp til publikum, sånn at de som opplever kunstverket kan interagere med det, og at det kan brukes som en plattform for å lære programmering og elektronikk. Man kan ha en klasse med elever som lærer å programmere og styre den her da, med, ved å skrive kode på mikrobiten sin. Som en artig applikasjon av programmering da, for man får jo kunstnerisk utfoldelse samtidig som man programmerer, og for min egen del så er det i hvert fall en morsomste måten å drive programmering.